karbonulfer? Nei. Ikke her. Det var akkurat det siste høydelaget jeg skulle unngå, vet du, for at det der var jo så jævla mye stein. Ja. Jeg husker det. Så. Og derfor dro jeg, når du kjørte litt sånn rett bort, så dro jeg langs baksiden av det høydedraget. Men nå er det jo skogsmaskinvei videre da. Da kom bort hit, hvis du klarer. Thank you.
på veldig mye sånne nye sånne chicken-spor. Ja. Jo, det er greit. Det så ut som der oppe hvor vi snur, at det var veldig mange som hadde kommet inn, som snakket om å lage en sløyfe derfra over veien, og så ser det ut som det kom et nytt spor inn. Jeg skulle ikke bort og snakke med han der, men nå gikk han inn i skreven. Ja, hun. Det var hun, ja. Det var turen med bikket, gikk brannveien i sted. Å, ja, ok. Det var sånn spor. Ja, ja. Spor-trening. Fane, for en tre ukers tid siden så dreier jeg lillefingeren min på det transportstrekket jeg kjørte. Ja, ja. Så jeg har gått med en sånn strikk over her. Men da tok jeg den, og det var like vondt nå, da. Ja. Skal vi prøve oss oppover høyspenten? Skal du, som er såpass fotogen, kjøre foran? Nei, det må ikke jeg, altså. Hvis ikke du vil filme noen? Jo, jeg har lyst til å filme noen. Ja, jeg synes det er litt ok å ha noen. Ja, jeg har noe å se på. På mine tre av meg. Dere så er det akkurat her nå, da. Thank you.
Skal du hjelp? Jeg kommer! Oi! Så ille jeg kommer, jeg tror du pisset deg selv. Gjør du feil? Nei, skal jeg på steinen, eller? Slag på forhjulet. Ja. Og så... Så jeg traff skjert på den. Da ble forhjulet kastet, altså. Havna jeg inne. Blir varm. Ja. Mye blåbær. Mm. Og mye blåbær. Ja.
en jævla dump her, gitt. Hvorfor er det dugg inni linsa? I den der beskyttelseskoppen er det dugg. Ja, det er ikke bra. Det er litt dumt da. Det er litt dårlige bilder av. Det er godt disse 33 000 følgerne ikke er så kravstore. Nei da. Når de får noen sånn duggete, slørete bilder rullende over skjermen, så er det for det.
Nå fant Jon noen multer, eller hvorfor ligger han midt ute i myra? Sånn. Fant du noen multer? Det siste høydelaget jeg skulle unngå, vet du, for da var det så jævla mye stein. Ja. Jeg husker det. Så. Bare legge den her. Den er i teksten. Der, ja. Det er jævla grobben her. Ja. Jeg tror vi skal holde ca. 45 grader bortover. Ja.
kan kjøre til høyre. Nei, men har du fått pluggen på sånn igjen da? Sånn, skal vel ikke en gir-schalter se ut? Ja.